Stein Alain, tap 1-0 for Lillestrøm. Hvordan føles det? Nei, når du holder på i fotball, så er det like kjipt å ta hver gang. Så spesielt på hjemmebane her, så er det kjedelig da. Skulle jeg gjerne på at jeg hadde nye trepoenger, men sånn blir ikke i dag. Selvfølgelig skuffende. Ingen av lagene hadde sluppet inn mål før kampen her. Så langt i sesongen, så jeg kanskje forventet at det skulle bli en jevn og målfattig kamp. Ja, så klart vi Lillestrøm er jo et bra lag som på at har fått litt skikk på etter en skuffende fjorårets sesong, men synes jo på at vi selv om jeg synes at vi spiller under par, så er vi det beste laget, spesielt i første gangen, og bør jo på at vi har noen sjanser, noen gode muligheter som vi synes bør score på, og det er det det handler om i fotball. Skårer man først, så er sannsynlighet for å vinne stort. Hvordan ser du situasjonen der blir skåring? Nei, det var en lang innlegg da fra sidelinja som både havner på bakre som har fått hedda tilbake da, og da er vi på en måte litt utspilt. Hva man kunne gjort der? Nei, det er vanskelig for meg å si, men det handler nå både om å forsvare målet og forsvare boksen, og da var ikke god nok til det akkurat det. Fremme på banen har mange sjanser til å kunne score målet, i hvert fall andre gangen. Ja, vi hadde jo i hvert fall en stor tidlig andre gangen, og så tok det litt tid før vi på at det begynte å skape litt igjen, og det, på slutten så skapte vi jo på en del, men dessverre så får ikke vi det målet vi trenger, så da blir det tapp. Hva kan du gjøre med gruppa og jentene frem til neste kamp, og snu det her? Nei, vi har jo for så vidt fått en god inngang til altså en god sesongstart, men vi liker ikke å tape, og vi liker heller ikke å tape på hjemmebane, så når vi har satt oss høye mål, så som vi har gjort i år, så handler det på at om å bare nullstille og så gå på igjen, og vi vet jo at vi er et godt fotballlag, men i dag var vi på at det ikke er god nok til å vinne kampen, og da får vi på at det ler mer i skuffelsen, så får vi gå på igjen senere i uka. Og for en tidlig skade på Cecilie går ut etter bare 5 minutter nå, hva det har å si for kampen? Nei, det er vanskelig å si, men Cecilie er en god spiller som ofte har det lille ekstra og kan på å åpne opp forsvar, så det er aldri på at det er kjekt å på at få spillere av skada eller å bytte tidlig, men sånn er det noen ganger blant, og vi har på at det er masse gode spillere på benken, og Selma kommer jo en god jobb, så det er vanskelig å si på det, hvordan det kunne ha blitt med hun på banen, det, så, sånn er ikke fotball, hun måtte ut, og det var nye som fikk muligheten. Men du har laget ikke om noen taktikken her nå spillemessig? Nei da, vi har fått en ganske sånn innarbeidet spillestil, og ingen grunn til å endre på det så langt vi på får en spennende skade eller må bytte. Dere var serileder før serierunden her, dere har liksom nå bare 1 poeng bak, tror jeg, og så i morgen så spilles Brann Vålerenga. Skal du se den? Ja da, vi må jo se den, vi skal jo møte Brann og Vålerenga 2 ganger i løpet av mai, så da må man sette seg ned og følge med og se hva de har å komme. Sitter du da bare med analytiske øyne, eller hopper du på et lag? Nei, jeg ser det på, det gjør ikke jeg. Vi må på en måte konsentrere oss selv, og så må vi på en måte prestere bedre enn vi gjør i dag. Det er det handler om. Etter den forrige uken serieåpning med 3 mål hjemmebane, så har det blitt bare 1 mål totalt på neste 2 hjemme. Publikum møtte jo opp nesten like fullt i dag som sist. Skal du slå tilbake neste hjemmekamp? Ja da, vi ønsker jo på en måte å si underholde publikum, og tror på at de må gå skuffa hjem i dag, så det handler om å slå tilbake, og da er det Lyn hjemme neste lørdag. Tusen takk og lykke til. Takk.